Kapittel 9. Pappajente. Zitos verdensgård, Messina-provinsen, Sicilia. Opals plan om å føre menneskenes og folkets verdener sammen var enkel i sin gjennomføring, men genial som idé. Hun gjorde det bare enklere for et menneske å gjøre det han allerede tenkte på å gjøre. Nesten hvert eneste store kraftselskap i verden hadde et kjernesondeprosjekt, men alle var hypotetiske når det gjaldt mengden eksplosiver som var nødvendig for å sprenge seg gjennom skorpen og mengden jern som var nødvendig for å få sonden gjennom mantelen. Opal hadde valgt Giovanni Zito fra sin liste over mulige marionetter av to årsaker. Zito hadde en stor formue, og han eide jord rett over en kjempemessig hematittforekomst med stort jerninnhold. Giovanni Zito var en siciliansk ingeniør og pioner innenfor alternative energikilder. Zito var en engasjert miljøvernforkjemper og hadde utviklet måter å generere elektrisitet på uten å utnytte jorden eller ødelegge miljøet. Oppfinnelsen som hadde gjort ham rik var Zitos solmølle. En vindmølle med solcellepaneler på vingene, noe som gjorde den mange ganger mer effektiv enn konvensjonelle vindkraftverk. 6 uker tidligere hadde Zito kommet tilbake fra et miljøtoppmøte i Genève, hvor han hadde holdt det innledende foredraget for ministrene i EU. Da han kom hjem til villaen sin med utsikt over Messina-stredet, hadde solnedgangen farget vannet oransje, og Zito var utkjørt. Å snakke med politikere var vanskelig. Selv de som var oppriktig interessert i miljøet, var handlingslammet på grunn av de som var betalt av storkapitalen. Miljøsvinistrene, som massemediene kalte dem. Zito tappet vann i badekar. Vannet ble varmet opp av solcellepaneler på taket. Faktisk var hele villaen selvforsynt når det gjaldt energi. Det var nok kraft i solbatteriene til å holde huset med varme og lys i et halvt år, helt uten noen utslipp. Etter badet pakket Zito seg inn i en frottébadekåpe, skjenket seg et glass med Bordeaux og satte seg i yndlingslenestolen sin. Zito tok en stor slurk med vin og prøvde å kvitte seg med dagens anspenthet. Han lot blikket gli over den kjente raden med innrammede fotografier på veggen. De fleste var omslag fra tidsskrifter som hyllet hans tekniske nyvinninger, men det han likte best, det som hadde gjort ham berømt, var omslaget fra Time som viste en yngre Giovanni Zito sittende på ryggen av en knølhval mens et hvalfangstskip ruvet i bakgrunnen. Det stakkars dyret hadde forvillet seg inn på grunt vann og kunne ikke dykke, så Zito hadde hoppet fra en av miljøaktivistenes joller og over på ryggen til dyret for å beskytte det mot hvalfangernes harpuner. Noen i jolla hadde knipset et bilde, og det bildet hadde blitt et av de mest berømte mediebildene i forrige århundre. Zito smilte. En berusende tid. Han skulle akkurat lukke øynene og ta en liten lur før middagen, da noe rørte på seg i skyggene i hjørnet. Noe lite, knapt på høyde med bordet. Zito rettet seg opp i stolen. Hva er det? Er det noen der? En lampe ble tent og avslørte en liten jente som satt på en trekrakk. Hun holdt lampeledningen i hånden og virket ikke det minste redd eller opprørt på noen måte. Faktisk var jenta helt rolig og samlet og betraktet Zito som om det var han som var en inntrenger. Giovanni reiste seg. «Hvem er du, lille venn? Hva gjør du her?» Jenta så på ham med de mest utrolige øynene. Dype, brune øynene. Dype som en tønne med sjokolade. «Jeg er her for din skyld, Giovanni», sa hun med en stemme som var like vakker som øynene. Faktisk var alt ved jenta vakkert, porselensansiktet. Og øynene, de nektet å slippe ham. Zito kjempet imot forhekselsen. «For min skyld? Hva mener du? Er moren din i nærheten?» Jenta smilte. «Ikke i nærheten, nei. Du er min familie nå.» Giovanni prøvde å bli klok på den enkle setningen, men klarte det ikke. Spilte det egentlig noen rolle? De øynene og den stemmen, så melodiøs,
som lag på lag av klirrende krystall. Mennesker reagerer forskjellig på de underjordiskes hypnosekraft. De fleste blir hypnotisert med en gang, men det finnes mennesker med sterke intellekter som må presses litt, og jo mer de presses, desto større er risikoen for hjerneskade. «Jeg er din familie nå», sa Zito sakte, som om han gjennomsøkte hvert ord for å finne dets betydning. «Ja, menneske», glefset Opal utålmodig og presset hardere. «Min familie, jeg er din datter, Belinda. Du adopterte meg sist måned i hemmelighet. Papirene ligger i skrivebordet ditt.» Zitos øyne ble ufokuserte. «Adopterte? Skrivebordet?» Opal trommet med de små fingrene sine på lampefoten. Hun hadde glemt hvor sløve enkelte mennesker kunne være, særlig under påvirkning av hypnosekraften. Og denne mannen skulle liksom være et geni. «Ja, adopterte, skrivebordet! Du er mer glad i meg enn i livet selv, husker du ikke det? Du ville gjøre absolutt hva som helst for din kjære Belinda.» En tåre trengte seg frem i øyet til Zito. «Belinda, min lille pike, jeg vil gjøre hva som helst for deg, kjære barn, hva som helst.» «Ja da, ja da, ja da», sa Opal utålmodig. «Selvfølgelig, jeg sa jo det. Bare fordi du er hypnotisert trenger du ikke å gjenta alt jeg sier, det er så slitsomt.» Zito la merke til to små skapninger i hjørnet. Skapninger med spisse ører. Dette faktumet trengte gjennom hypnosekraftens tåketilstand. «Jeg forstår. Der borte, er de menneskelige?» Opal skulte på brillbrødrene. De skulle liksom holde seg ute av syne. Å hypnotisere et så sterkt sinn som Zitos var vanskelig nok uten distraksjoner. Hun føyde enda et lag til stemmen. «Du kan ikke se de skapningene. Du vil aldri se dem.» Zito ble lettet. «Selvsagt, bra. Ingenting der. Hjernene spilte puss.» Opal skulte. Hva var det med mennesker og grammatikk? Ved første tegn til stress forsvant den rett ut av vinduet. Hjernene spilte puss, ærlig talt. «Men nå, Giovanni, pappa, nå tror jeg vi må snakke om ditt neste prosjekt.» «Den vanndrevne bilen?» «Nei, din idiot, ikke den vanndrevne bilen, kjernesonden!» «Jeg vet at du har konstruert en. En riktig bra design til å stamme fra et menneske, selv om jeg kommer til å gjøre noen endringer.» «Kjernesonden? Umulig. Kan ikke komme gjennom jordskorpe, har ikke nok jern.» «Vi kan ikke komme gjennom jordskorpen. Vi har ikke nok jern. Snakk ordentlig for svingende. Det er ille nok å måtte snakke gjørmemenneskespråk uten å måtte høre på dette vrøvlet ditt også. Ærlig talt, dere menneskegenier er nokså oppskrytt.» Zitos plagede hjerne gjorde en anstrengelse. «Jeg beklager, kjæreste Belinda. Jeg mener bare at kjernesonden er et langtidsprosjekt. Det må vente til vi finner en praktisk måte å samle det nødvendige jernet på og trenge gjennom jordskorpen.» Opal så på den omtåkede sicilianeren. «Stakkars kjære dumme pappa. Du har jo utviklet en superlaser som kan skjære gjennom skorpen, husker du ikke det?» En svettedråpe rant nedover kinnet til Zito. «En superlaser? Nå som du sier det. Og kan du gjette hva du vil finne når du skjærer gjennom skorpen?» Zito kunne gjette det. En del av intellektet hans tilhørte ennå ham selv. «En hematittforekomst? Den ville måtte være enorm og med svært høyt jerninnhold.» Opal førte ham bort til vinduet. Et stykke unna glimtet vindkraftverkets vinger i stjerneskinnet. «Og hvor synes du vi bør grave?» «Jeg synes vi bør grave under vindkraftverket», svarte Zito og hvilte pannen mot det kalde glasset. «Meget bra, pappa. Hvis du graver der, blir jeg kjempeglad.» Zito strøk feen over håret. «Kjempeglad», sa han søvnig.
Belinda, min kjære lille pike. Papirer er i skrivebord. Papirene er i skrivebordet, korrigerte Opal. Hvis du fortsetter med dette barnespråket, blir jeg nødt til å straffe deg. Hun spøkte ikke. E7 under Middelhavet. Kristonia måtte holde seg unna hovedsjaktene på veien til overflaten. Forleen hadde sensorer som overvåket all trafikk gjennom både de kommersielle rutene og Lepps egne. Dette betydde at de måtte navigere seg gjennom buktende sidesjakter uten belysning, men alternativet var å bli plukket opp av kentaurens overvåkningsutstyr og slept tilbake til politigården før jobben var utført. Kristonia styrte rundt stalaktitter på størrelse med skyskrapere og strøk langs kjempemessige kratere hvor det vrimlet av bioluminiserende insektliv. Men flygingen gikk på instinkt. Kristonias tanker var 100 mil unna og reflekterte over alt som var skjedd det siste døgnet. Det virket som om hjertet hennes endelig begynte å ta igjen kroppen. Alle hennes tidligere eventyr med Artemis var rene tegneserieeskapadene sammenlignet med den situasjonen de befant seg i nå. Før hadde slutten alltid blitt lykkelig. Det hadde vært nære på noen ganger, men alle hadde klart seg med liv i behold. Kristonia så på avtrekkerfingeren sin. Et svakt arr gikk rundt den innerste delen av fingeren, der den hadde blitt kuttet av under deres eventyr i Arktis. Hun kunne ha fjernet arret eller skjult det med en ring, men hun foretrakk å beholde det så hun kunne se det. Arret var en del av henne. Kommandøren hadde også vært en del av henne. Hennes overordnede, hennes venn. Sorgen tømte henne, men fylte henne så på nytt. En stund hadde tanken på hevn gitt henne krefter, men nå kunne ikke engang tanken på å dumpe Opal Cowboy i en kald celle tenne en gnist av hevnlystens glede i hjertet hennes. Hun skulle fortsette, for å sørge for at folket var trygge for trusselen fra menneskene. Når den oppgaven var unnagjort, var det kanskje på tide for henne å ta en titt på sitt eget liv. Kanskje det var et par ting hun burde forandre. Artemis kalte alle inn i passasjerkabinen så fort han var ferdig ved datamaskinen. Hans nygamle minner ga ham enorm fornøyelse. Mens fingrene hans fløy over de gnomiske tastene, undret han seg over hvor lett han fant frem på de underjordiskes dataplattform. Han undret seg over selve teknologien også, selv om den ikke lenger var fremmed for ham. Den unge iren følte samme glede over gjenoppdagelsen som et lite barn føler når det tilfeldigvis finner igjen en yndlingsleke som lenge har vært borte. Den siste timen hadde gjenoppdagelse i det hele tatt vært et sentralt tema i hans liv. Å ha et sentralt tema i bare en time virker kanskje ikke så stort, men Artemis hadde en hel katalog av minner som alle ropte på oppmerksomhet. Minnene var oppsiktsvekkende nok i seg selv. Boring av et radioaktivt tog utenfor Murmansk, flyging over havet skjult under et dekke av Lepps kamufolie. Men det var den sammenlagte effekten av disse minnene som interesserte Artemis. Han kunne bokstavelig talt kjenne at han var i ferd med å bli et annet menneske. Ikke akkurat slik han hadde vært, men mer lik det individet. Før hukommelsen hans ble slettet som en del av John Spiro-affæren, hadde personligheten hans gjennomgått noe som kunne betraktes som en positiv forandring. Og det i så stor grad at han hadde bestemt seg for å bli fullstendig lovlydig og donere 90% av Spiros enorme formue til Amnesty International. Etter hukommelsesslettingen hadde han falt tilbake til sine gamle vaner og hengitt seg til sin lidenskap for kriminelle handlinger. Nå var han et sted midt imellom. Han hadde ikke noe ønske om å skade eller stjele fra uskyldige, men han hadde vanskelig for å gi avkall på sitt kriminelle liv. Enkelte mennesker fortjente rett og slett å bli bestjålet. Den kanskje største overraskelsen var ønsket han følte om å hjelpe sine venner fra de lavere elementer, og den oppriktige sorgen han følte over tapet av Julius Roth. Artemis visste hvordan det var å miste noen. Ved den ene eller andre anledningen hadde han mistet og fått tilbake alle som sto ham nær. Julius' død smertet ham akkurat like dypt som noen av disse tilfellene.
Det som drev ham til å hevne kommandøren og stanse Opal Cowboy var sterkere enn noen kriminell impuls han noen gang hadde merket. Artemis smilte for seg selv. Det virket som den gode motivasjonen var en sterkere drivkraft enn den dårlige. Hvem skulle ha trodd det? Resten av gruppen samlet seg rundt den sentrale hologramprosjektoren. Kristonia hadde parkert fartøyet på gulvet i en sekundær sjakt nær overflaten. Butler var nødt til å sette seg på huk i det lille skipet. «Nå, Artemis, hva har du kommet frem til?» spurte livvakten, som prøvde å legge de digre armene sine i kors uten å dytte noen av de mindre i rommet over ende. Artemis startet en holografisk animasjon som roterte sakte midt i rommet. Animasjonen viste et gjennomskåret bilde av jorden fra skorpe til kjerne. Artemis slo på en laserpeker og begynte gjennomgangen sin. Som dere kan se, er det en avstand på om lag 2900 kilometer fra jordoverflaten til den ytre delen av kjernen. Projeksjonens flytende ytre kjerne virvlet og boblet av smeltet magma. Mennesket har imidlertid aldri klart å trenge mer enn om lag 15 kilometer ned i skorpen. For å komme noe dypere ville man måtte ha atomstridshoder eller enorme mengder dynamitt. En eksplosjon i en slik størrelsesorden kunne skape enorme forskyvninger i jordens tektoniske plater, noe som i sin tur ville utløse jordskjelv og tidevannsbølger over hele kloden. Torfstrø satt som vanlig og spiste på noe. Hva det var, visste ingen, siden han hadde tømt matskapet for over en time siden. Det var ingen som hadde noe særlig lyst til å spørre heller. «Det høres ikke særlig bra ut.» «Nei, det er ikke det», sa Artemis. «Og det er grunnen til at teorien om en sonde omsluttet av jern aldri er blitt satt ut i livet. Før nå. Den opprinnelige ideen stammer fra en newzealender, professor David Stevenson. Den er faktisk helt genial, om enn ikke praktisk gjennomførbar. Plassere en forsterket sonde i 100 millioner tonn med flytende jern. Jernet vil renne gjennom sprekken som eksplosjonen skaper, og til og med lukke sprekken etter seg. I løpet av en uke vil sonden nå frem til jordkjernen. Jernet vil bli helt tatt opp i den ytre kjernen, og sonden vil gradvis gå i oppløsning. Hele prosessen er til og med miljøvennlig. Projeksjonen forvandlet Artemis' ord til bilder. «Hvordan har det seg at jernet ikke usmelter?» spurte Torvstrø. Artemis hevet et langt, tynt øyenbryn. «Usmelter? Mannforekomstens blotte størrelse hindrer det i å stivne.» Kristonia reiste seg og gikk inn i selve projeksjonen for å studere mannforekomsten. «Forleen må kjenne til alt dette.» Menneskene kunne ikke holde noe så stort hemmelig. «Sant nok», sa Artemis og åpnet en ny holografisk projeksjon. «Jeg kjørte et søk i databasen her ombord og fant dette. Forleen kjørte flere datasimulasjoner for over 80 år siden. Han kom til den konklusjonen at den beste måten å møte trusselen på var ganske enkelt å sende ut desinformasjon til en eventuell sonde. Dermed ville menneskene tro at sonden deres bare sank gjennom noen hundre kilometer med diverse typer lavgradig malm, og så ville malmlegemet stivne. En dundrende og meget dyr fiasko.» Datasimulasjonen viste hvordan informasjonen ble sendt fra Paradisby til sonden i det flytende metallet. Oppe på overflaten klødde tegnefilmaktige vitenskapsmenn seg i hodet og rev i stykker notatene sine. «Riktig fornøyelig», sa Artemis. Butler studerte hologrammet. «Jeg har vært med i nok felttog til å vite at det er et stort hull i den strategien der, Artemis.» «Ja?» Butler kom seg møysommelig opp på knærne og fulgte sondens vei med fingeren. «Vel, hva om sondens ferd førte den i kontakt med en av folkets sjakter? Når metallet trenger inn i en sjakt, er det strake veien til Paradisby.» Artemis gledet seg over livvaktens skarpsindighet. «Ja, selvsagt. Hvilket er grunnen til at det står et supersonisk angrepsfartøy i beredskap 24 timer i døgnet for å kunne avlede den flytende massen dersom behovet skulle oppstå? Alle menneskenes sondeprosjekter blir overvåket,
og hvis ett av dem blir ansett for å utgjøre en trussel, blir det stille og rolig sabotert. Hvis ikke det virker, borer Lepps geologiske enhet seg inn under den flytende massen og leder den bort ved hjelp av noen spesialformede sprengladninger. Malmlegeme følger den nye veien som er blitt sprengt for den, og Paradisby er reddet. Naturligvis er dette gruvefartøyet aldri blitt brukt. Det er et annet problem også, la Kristonia til. Vi må ta Opals innblanding med i beregningen. Hun har åpenbart hjulpet Giovanni Zito med å bore seg gjennom jordskorpen, muligens med en laser fra de lavere elementer. Vi kan gå ut fra at hun har oppgradert selve sonden slik at den ikke vil ta imot Forléns falske signaler. Planen hennes må altså være å sørge for at sonden kommer i kontakt med folket. Men hvordan? Artemis åpnet en tredje holografisk animasjon og lukket de to første. Denne tredimensjonale fremstillingen forestilte Zitos ranch, verdensgården, med jordskorpen og jordmantelen under. «Dette er hva jeg tror», sa han. «Med Opals hjelp smelter Zito-malmen her. Den begynner å synke mot jordens indre med en hastighet av 5 meter i sekundet, og takket være Cowboys forbedringer foretar den nøyaktige målinger. I mellomtiden tror Forlén at planen hans fungerer akkurat som den skal. På en dybde av 170 kilometer kommer metallmassen innenfor en avstand av 5 kilometer fra denne storsjakten, E7, som munner ut i Sør-Italia. De går parallelt i 300 kilometer, og dreier deretter fra hverandre igjen. Hvis Opal skulle sprenge en åpning mellom disse to tunnelene, ville gjerne følge minste motstandsvei og strømme inn i sjakten. Kristonia kjente at kreftene rant ut av kroppen. Inn i sjakten og rett ned til Paradisby. Nettopp, sa Artemis. Denne sjakten går i en ujevn diagonal i vestlig retning i nesten 200 mil og passerer mindre enn 500 meter fra selve byen. Med den kraften som malmlegemet vil opparbeide seg i fritt fall, vil det skjære av godt og vel halve byen. Alt som er igjen vil sende ut signaler som verden kan oppfatte. Men vi har beskyttelsesmurer, innvendte Kristonia. Artemis trakk på skuldrene. Kristonia, det finnes ingenting på eller under jorden som er kraftig nok til å stanse 100 millioner tonn med flytende hematitt i fritt fall. Alt som kommer i veien vil bli utslettet. Det meste av jernet kommer til å dreie av og følge tunnelen, men en stor nok mengde vil fortsette rett ned og trenge gjennom beskyttelsesmurene uten problemer. Alle i fartøyet så på Artemis' datasimulasjon, hvor den flytende malmen dundret gjennom Paradisbys forsvarsverker og gjorde det mulig for alle elektroniske signaler i de lavere elementer å bli oppfattet av sonden. «Jeg anslår at 58% av befolkningen vil omkomme», sa Artemis. «Kanskje mer?» «Hvordan kan Opal gjøre dette uten at Forléns sensorer registrerer det?» «Enkelt», svarte Artemis. «Hun bare plasserer en spesialformet sprengladning i E7 på en dybde av 170 kilometer, og detonerer den i siste øyeblikk. På den måten vil det være for sent å desarmere den eller treffe noen tiltak når Forlén oppdager eksplosjonen.» «Vi må altså fjerne den ladningen.» Artemis smilte. «Om det bare hadde vært så enkelt.» «Opal kommer ikke til å ta noen sjanser med ladningen. Hvis hun lot den sitte på sjaktveggen noen lengre periode, kunne en rystning riste den løs, eller en av Forléns sensorer kunne oppdage den. Jeg er sikker på at innretningen er godt skjermet, men en eneste lekkasje i platekledningen, og den vil sende ut signaler som den reneste satellitt. Nei, Opal kommer nok ikke til å plassere ut ladningen før i siste øyeblikk.» Kristonia nikket. «Ok, da venter vi til hun plasserer den ut, og så desarmerer vi den.» «Nei, hvis vi venter i sjakten, vil Forlén oppdage oss. Hvis det skjer, vil ikke Opal våge seg ned i sjakten engang.» «Det er vel bra?» «Egentlig ikke. Vi vil kanskje forsinke henne noen timer. Men husk at Opal har en åpning på nesten 300 kilometer hvor hun kan plassere ladningen.
Hun kan vente til Lepp har grepet oss, og ennå har god tid til å gjøre det hun skal. Kristonia gned seg i øynene med knokene. Jeg forstår ikke dette. Alle må vel vite at Opal har rømt nå. Forlen må vel kunne legge sammen to og to. Artemis lukket neven. Det er der problemet ligger. Den ene detaljen er kjernen i hele denne situasjonen. Forlen vet åpenbart ikke at Opal har rømt. Hun ville ha vært den første de sjekket etter at Øgling-generalen rømte. Hun ble sjekket. Jeg var der. Da Shellon rømte, var Opal fremdeles katatonisk. Det er ingen mulighet for at hun kan ha planlagt det. Men likevel gjorde hun det, sa Artemis tankefullt. Kunne den Opal de undersøkte ha vært en dobbeltgjenger? Umulig. De tar DNA-prøver hver dag. Så den Opal som var under overvåkning hadde Cowboys DNA, men liten eller ingen hjerneaktivitet? Nettopp. Hun har vært slik i et år. Artemis ble stille og tenkte i over et minutt. Jeg lurer på hvor langt kloningsteknologien er kommet under jorden. Han gikk fort bort til hoveddataterminalen og åpnet Lepps filer om dette emnet. Den utvokste klonen er identisk med originalen på alle måter, unntatt at hjernefunksjonene er begrenset til det som trengs for å holde kroppen i live, leste han. I veksthusforhold tar det mellom 1 og 2 år å dyrke frem en voksen klon. Artemis tok et skritt bort fra terminalen og slo hendene sammen. Der har vi det! Det var slik hun gjorde det! Hun fremkalte sin egen komatilstand slik at det ikke skulle merkes at hun ble byttet ut. Dette er imponerende saker! Kristonia slo knyttneven i håndflaten. Så selv om vi overlevde drapsforsøkene, ville alle våre påstander om at Opal hadde rømt bli betraktet som sprø påfunn fordi vi var skyldige. Jeg sa til Fix Verbil at Opal var tilbake, sa Torvstrø. Men det er ok, for han tror allerede at jeg er sprø. Med Opal på frifot, fortsatte den irske unggutten, ville hele Lepp være på utkikk etter en eller annen slags sammensvergelse. Men hvis Opal ennå lå i dyp koma, er det ingen grunn til alarm. Og denne sonden er bare en overraskelse, ikke en trussel. Artemis lukket den holografiske projeksjonen. Vi er altså overlatt til oss selv. Vi må få tak i den siste ladningen og detonere den over den parallelle strekningen uten at den forårsaker noen skade. Ikke bare det, men vi må avsløre Opal slik at hun ikke bare kan sette den samme planen ut i livet en gang til. For å gjøre det, må vi selvsagt finne Opals fartøy. Torvstrø følte seg plutselig ille til mote. Skal dere ta opp jakten på Cowboy? Nå igjen? Ja, ja, lykke til. Dere kan bare sette meg av på neste hjørne. Kristonia brydde seg ikke noe om ham. Hvor lang tid har vi på oss? Det var en kalkulator på plasmaskjermen, men Artemis trengte den ikke. Malmen synker med en hastighet av 5 meter i sekundet. Det er nesten 18 kilometer i timen. Med den hastigheten vil det ta ca. 9,5 timer før den når den parallelle strekningen. 9 timer fra nå? Nei, korrigerte Artemis. 9 timer fra sprengningen som skjedde for nesten 2 timer siden. Kristonia skyndte seg inn i cockpiten og spente seg fast i pilotsetet. 7,5 timer til å redde verden. Finnes det ikke en lov som sier at man skal ha minst 24 timer? Artemis spente seg fast i annen pilotsete. Jeg tror ikke Opal bryr seg noe om lover, sa han. Nå, si meg, kan du snakke mens du flyr? Det er et par ting jeg må vite om fartøy og sprengladninger.